Billy og den andre delen som er da som skal bak her da. Vi er på pengen. Hei alle sammen og velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag så er det fredag for meg og når jeg ser den her så er det lørdag. Og jeg er sannsynligvis på Tusenfryd hvis været holder seg. Så det blir nok en vlogg ut av Tusenfryd. Nå så er jeg ute med soya. Og klokken er nå 12, og hun trenger gå en liten tur også. Der står hun og tisser, vet du, de sitter og tisser. Jeg venter på en pakke. Jeg er litt usikker på hva det er. Jeg håper på det er Blackmagic Ursa 4K-kameraet mitt. Men jeg har en liten annen mistanke at det er enten Ulyse, sånn er bestilt, sånn er til Ghost, eller Destiny Ghost. Eller så er det magnetene. Jeg tror det er en av de to. Ettersom at det er, det veier jo ingenting, og ja, hva skal vi si? UC-kamera veier jo 4 kilo nå, uten batteri. Og den her veier jo mye mindre. Skal du være med på over her, så jeg? Men, sånn er det. Det er jo overskyet i dag, ikke at vær er kanskje så veldig viktig å få med seg i vloggen, men jeg følte at i dag så har jeg bare lyst til å si at det er overskyet, men det er fortsatt varmt. Og i natt så sleit jeg skikkelig ved å sove, for det var så varmt! Er det noen andre som har slitet å få sovet, ettersom det er så varmt ute og var for inne? Men. Vi får gå en liten tur med soya, og så får vi holde oss litt i området ettersom at pakken er underveis. Den er lastet opp i bilen, og bilen er på vei. Så, oi, der mistet vi båndet via. Da jeg kom hjem og pakka har kommet, og hvis dette hadde vært Ursa-kameraet mitt, så har den krympet noe sinnssykt. Men la oss åpne opp den, så får vi se hva som er inne i den. Og da har vi åpnet opp, og her lå det mye sånne små ting. Alt dette her får det lille tingen. What? Hva skjedde der da? Klokka mi snakket? Ja. Jeg tror det var alt oppe den esken der. Det var rett og slett ikke noe mer enn den her. Så er det lysene til Ghosten, eller er det noe annet? Nå er det nysgjerrig, så ja. Nå er det skikkelig nysgjerrig. La oss se hva det er for noe. Eller er det magnetene? Det virker som er plata til Ursa-kameraet mitt. What? Nå ble jeg skikkelig usikker. What? Jeg har fått tilbake en delen til Ursa-kameraet mitt. Hva skjer med det? Dette her var ikke til Ghosten. Langt ifra. Dette er delen til Ursa-kameraet mitt, så... Det låter ikke greit. Det virker ikke greit. Det er jo på reparasjon, da, og ettersom det er tatt den av, så... Jeg er litt usikker, jeg. Nå må jeg sjekke mailen min. Ja, jeg ble litt sjokkert, fordi jeg trodde det var virkelig noe, enten lyset til Destiny Ghost-figuren mine, eller så trodde jeg det var magneten som skulle være til den, men... Ettersom at jeg har jo sendt kamera tilbake til reparasjon, og nå som batteriplata har kommet, så lurer jeg på hva som har skjedd her. Jeg skulle ønske at jeg kanskje har fått noen mail av dem, men det ser ikke ut som jeg har fått noen mail av dem sånn direkte enda. Nei, men da gjenstår det å se om jeg får noen mail da, og se om de sier om det ikke går på garanti eller hva enn de sier. Men... Ja, men jeg ser at printen min har nå kommet på 50%, og den har holdt på i 3 timer, snart 4 timer,
Og jeg liker hvordan den gjør. Du skal få se den nå. Så slik ser kroppen ut til Bullet Bill. Og den skal jo holde på i cirka 5 timer totalt. Den har nå holdt på i, som jeg sa, 3 timer og 58 minutter. Jeg sa nesten 4 timer. Så er den på 51%. Men, vi får se da, om hvor bra den blir. Jeg har jo flere deler på den. Jeg må printe en hvit del på den også. Så da jeg ser at jeg faktisk ikke har så veldig mye hvitfarge igjen. Må jeg kanskje ta og kjøpe mer hvitt da. Nå har jeg drevet å printe en liten figur som heter Bullet Bill. Dette her er ene delen, som du ser. Den er en ganske svær del. Men slik ser det ut. Det er ene delen til Bullet Billy, og den andre delen som er da som skal bak her, ligger på printen. Og så skal jeg ta og printe øye og munn, og så er det ferdig. Så dagen har vært bra. Jeg fikk jo post som jeg så. Jeg trodde virkelig at det var enten noe til Ghosten. Jeg ble overrasket når det faktisk var plata til kameraet mitt. Så vi får se hva som skjer med kameraet mitt. Men jeg tenkte å avslutte som jeg sa, så ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å trykke på bjella og abonner hvis du ikke har gjort det. For da blir du en del av Linselus-gjengen. Så snakkes vi. Ha det bra.